Halloisen, ladies and gentle boys, Dr. Greve her. Og hjertelig velkommen skal du være til serien der jeg svarer på dere serien sine spørsmål. Har du et spørsmål, et problem, eller bare noe du lurer på, så gjerne skriv det ned i kommentarfeltet. Så svarer jeg kanskje på det i neste video. Men la oss ikke josse så mye mannskitt, vi bryter oss heller løs på spørsmålene med det samme. Jeg tømte en hel flaske håndsprit på kuken. Er det farlig? Nei, ikke i det hele tatt. Du har ingenting å være redd for. Det høres ut som en helt vanlig fylla i Vardø. Den eneste jeg kan tenke meg som ikke er like begeistret for håndsprit, er nok kuken din. Men jeg har drukket verre ting. Det går nok helt fint. Hva skal jeg gjøre hvis pappa kommer inn mens jeg runker? Lære deg å låse den jævla døra di, kanskje? Hadde jeg vært far din og sett deg sitte og runke med ulåst dør, så skulle jeg lugga hjernerystelse på deg. Du tenner sikkert av tanken på å bli tatt på fersken, du. Svinpeis, det er det du er. Hvis en jenta spiser sæd, blir hun gravid. Selvfølgelig, hvordan trodde du ellers det fungerte, liksom? Sjokkerer meg like mye hver gang hvor lite folk faktisk vet. Skremmende nesten. Lærer dere ingenting på skolen, eller? Hei, greven. Hva gjør du når en kåt dama kommer på døra? Da tar du fatt i håret hennes, og så lugger du henne med deg ned i kjelleren. Der ingen kan høre henne kose seg med popcorn og en god film på storskjermen din. Man skal være hard, men romantisk også. Hvis jeg ser lillebroren min runke i stua, hva skal jeg gjøre? Da lar du han til helvete gjøre seg ferdig, stakkars. Faen heller. Det er bro-code nummer 1, man forstyrrer ikke en bror når han runker. Sånn er det bare. Flekk deg vekk og gjør noe annet i mellomtida. Det bruker sjeldent å ta så lang tid så. Hva skjer hvis man bruker Pepsi Max som glidemiddel? Ja, si det du. Det skulle jeg gjerne likt å vest. Si fra om du noen gang prøver. For er det noe jeg ikke har mangel på, så er det akkurat det. Hvis man har liten kuk, går det an å kappe av kuken for så å lime på en dildo på 40 cm. Har du liten kuk, så har du liten kuk. Lær deg å leve med det. Det er vanskelig å akseptere det, men etter en stund så går det bra, kjære deg. I know. Jeg tappte No Nut November. Hva skal jeg gjøre? Klapp deg selv på skuldra, for det der No Nut-greiene er faen bare mannskitt. Tenk å skal gå over lengre tid og ikke runke. Hva er vitsen? Tøv og tull, spør du meg, som er en hobbyrunker av dimensjoner. Hva skal man gjøre når One Night Standen har århundrets regnskog rundt tunnelen? Lusker man frem hekkesaksa, eller fyrer man seg inn bak døra? Apropos fyre, jeg hadde tatt en lighter og fyrt på faenskapet. Gjerne en liten dash tennveske også hvis du har, for å hjelpe prosessen litt. Kjapp og enkel løsning, så får du kjappere døpp av luren. Vinn-vinn. Hva skal man gjøre når man ikke får av kondomene? Kondomene? Altså i flertall. Der har du i så tilfelle det største problemet ditt, gutten min. Er du så fjern at du ikke klarer å ta på deg en eneste kondom, så er det like greit å gi seg mens man er på bunn. Kått på søstra til en av vennene mine. Da får du kompisen din til å legge inn et godt ord for deg. Det vil han mest sannsynlig sette stor pris på. Søstra vil garantert være din, innenfor veldig kort tid, om ikke kompisen din kastrerer deg først. Hva godt gjør No Nut November? Ingen verdens ting, det har vi allerede konstatert. Bare sæd så mye du vil, uansett hvordan tid på året det er. La spruten stå. Det er mitt tips til deg. Takk meg senere. Hva man gjør når man finner ut at kompisen din er homo? Ikke noe stort annet enn å akseptere det. Skulle det være noe mer, liksom? Og så må du faen ikke ligge med ryggen din mot han om dere noen gang deler seng. Bare et sånn lite pro-tip. Neida, jeg tøver bare. Slapp av. Hvordan kan jeg gjøre musejakta mer effektiv? Det er jo så enkelt. Vi mannfolk vet jo veldig godt hva kvinnfolk liker. Hester og brats, eller noe sånt. Tror jeg? Jeg fikk kraftig spasme i rævholdet. Hva gjør man? Spør for en venn. Blunk, blunk. Da høres det ut som at du er på randen av en aldri så liten analprolaps. Og det vil du ikke oppleve sånn cirka ever. Om du ikke tror meg, så må du gjerne søke opp hva det er, uten anbefaling fra meg. Bare så det er sagt. Tips mot flatlus. Finn frem lighteren igjen, og så brenner du dem levende. Tåler dem det, så er du enten fra en plass med mutant flatlus, som Kiberg for eksempel, eller så har du ikke brukt lighteren godt nok. Lykke til, min venn. Det gjør vondt i hodet når jeg runker. Hvorfor det? Da er du ikke hardhendt nok når du runker. Det skal gjøre såpass vondt i kuken at du veldig fort glemmer hodepina di. Jeg er nå fra Tromsø, men jeg flyttet til Vestlandet da jeg var 3 år. Så hva skal jeg gjøre nå som jeg har satt skuteren fast i en vannpytt? Si at det var ørna som tok den, og så krever du erstatning. Funker fett, så får du deg en ny og flott skuter. Hva skjer når du er forelsket i bestemor di, og så prøver hun å voldta deg med ei skje? Det høres for meg ut som ekte kjærlighet, det. Ei bestemor som voldtar godgutten sin med sølvskjea, og bruker sølvpussen som glidemiddel. Familieglede på høyt nivå. Hva skjer hvis man tilfeldigvis har satt hodet fast i rumpehullet på et reinsdyr midt på Finnmarksvidda? Er det håp?
hjelper det kanskje å ta en runk for å holde varmen oppe. Å ta seg en runk for å holde varmen er aldri galt. Men veldig godt spørsmål faktisk. Jeg har utrolig nok, tro det eller ei, aldri vært i en sånn situasjon. Enda. Men jeg ville nok mest sannsynlig ha krøppet inn i reffholdet på rein, for så å krype ut av kjeften på det. Eventuelt så kan du dø en lykkelig og verdig død i gattholdet på en rein. Hva gjør jeg når jeg ser på dine videoer, og så kommer mamma inn? Det er først da mor din faktisk aksepterer deg som sin egen sønn. For det er da det går opp for henne at du faktisk for en gang skyld har gjort et riktig valg her i livet. En bedre måte å vise mor din at du er oppegående på, det finnes ikke. Hva er det verste du kan finne på å gjøre med pilten din? Det verste du kan gjøre er å bare la den visne bort. Bruk den! Ta på den. Vis den frem, om anledningen byr seg, selvfølgelig. Det er tross alt det aller kjæreste du har. Verdsett den. Elsk den. Nå begynner jeg nesten å høres ut som en Aune Sand her. Dette var så vakkert, så jeg må holde litt avstand. Jeg må holde litt avstand. Dere setter jo fyr på hele torpet her. Ja. Hvis du puler noen og far din kommer inn i rommet, hva gjør du da? Da holder du den lille kjeften din igjen, og så lar du far din slippe til. For å fullføre den oppgaven du aldri blir å klare. Din svekling. For det er jeg som er far din. Jeg liker potetgull og brunsaus. Vet du hva? Det gjør jeg også. En mann av god smak, med andre ord. Viktig spørsmål. Hvis en venn tar deg på kuken og sier no homo etterpå, er det greit da? Alt er greit om du sier no homo etterpå. Så ikke tenk på det engang. Bare gjør det. Er det farlig å ha snus under forhuden? Nesj, kan jeg ikke tenke meg. Går bare raskere å få nikotin i blodet da. Veldig kjekk måte å skjule at du snuser på, faktisk. Kan man lage pannekaker av sæd? Det kan du helt sikkert. Men jeg tør nesten ikke å tenke på hvordan det hadde blitt. Fy faen. Jeg som hadde tenkt å spise etter det her. Klumpet og jævlige pannekake. Æsj, det kom en Coca-Cola-reklame før videoen. Alle vet at Pepsi er best. Nei, hva i helvete? Ble det faktisk visst reklame på en av videoene mine? Det er pinade med sjelden kost. Godt over halvparten av videoene mine er faktisk demonetized. Så hvis det er noen som tror jeg gjør det her på grunn av peng, tro igjen. Det er ikke noe spørsmål om videoene mine blir demonetized. Det er et spørsmål om når de blir det. Det skal ikke være lett å lage innhold for et litt eldre publikum. Når og hvordan skjedde din første sexopplevelse? Jeg hadde en storytime på den gamle kanalen som handlet om første gang jeg hadde sex. Den forsvant dessverre med den gamle kanalen. Men jeg vurderer å gjenfortelle den historien i en ny storytime. Så om du vil se det, legg igjen en tommel opp. Skriv også at du ønsker det i kommentarfeltet. Så skal jeg fikse det. Om vi når 2000 likes. Er det vanlig å ha så trang forhud at det gjør ondt å runke? Fy faen altså. Overhodet ikke. Det høres jo helt jævlig ut. Å måtte lide seg gjennom noe som skal være godt for både sinn og sjel. Fær å få deg omskjært, gutt. Du kan jo ikke leve på det viset der. Det hadde ikke jeg klart. Er same på 16 snart 17 år? Er det noe skam å være jomfru da? Det spiller ingen rolle hvem du er, hvor gammel du er eller hvor du er ifra. Det skal ikke være flaut å være jomfru. Alt til sin tid. Ta det når det kommer. Det er mye bedre å være sikker første gang, så slipper man å angre i ettertid. Wow, tenk at jeg faktisk klarte å svare seriøst på noe. For en gang skyld, jeg imponerer stadig. Jeg har posttraumatisk stresslidelse, og Katrine forlot meg og tok barna. Hjelp, dette er ikke en meme. Jaha, ja, ok. Noen gode tips til enklest mulig måte om flytting fra Vadsø. Gjør sånn som Båtsfjordværingen. Sett fyr på huset ditt, få igjen penger fra forsikringen, og så kjøper du deg en ny bolig på ønsket plass. Det er veldig lett å flytte uten å måtte ta med seg alle tingene sine. Genialt! Hva skal man gjøre når pilten blir slapp mett under samleie og man ikke får den opp igjen? Det er da du skal slå den til den blir stiv igjen. Funker hver gang. Stol på meg. Men ikke kom hit og klag hvis du ikke kan gå dagen derpå. Det koster å være kar, skal du vite. Er det vanlig å bli kåt av å putte Oreo-kjeks langt opp i ræva? Jeg vet da, svarten egentlig kan godt være. Dette er for meg et utforsket felt, for å si det sånn. Mye mulig jeg har gått glipp av noe revolusjonerende når jeg tenker meg om. Kanskje man skulle gå til innkjøp av en pakke Oreo en dag? Hva skal man gjøre hvis det lukter drit av kjæringa? Nei, kanskje be hun om å hute seg til helvete i dusjen en snart tur. Og hvis hun nekter, så kan du eventuelt dreie henne med deg på yttersiden. Og så spyler du henne med hageslangen, som det dyre hun er. Hva gjør du hvis du er 30 år og jomfru? Da fær du rett og slett til et eller annet lugubert land, og så får du deg noe fremmed høn. Betalt eller ikke, det er ikke noe verre enn det. Og hvis ikke det høres ut som en god idé, så finnes det andre gode alternativ her i Norges land også. Jeg vil ikke høre noen unnskyldninger. Men det var det jeg hadde tid til for denne gang. Tusen takk for at du så på. Hvis du ønsker å få ditt spørsmål besvart, gjerne skriv det ned i kommentarfeltet. Så svarer jeg kanskje på det i neste episode. Hvis du liker Oreo-kjeks, trykk tommel opp. Og gjør du ikke det, din syke satan.
Trykk tommel opp da også. Trykk også gjerne på abonner om du ikke allerede har gjort det. Og selvfølgelig på bjella når du først er i gang. Så ses vi forhåpentligvis i neste video. Yeah, det faen med dragen. Jeg spruter ild som faen, det faen med dragen. Ikke fuck med meg. Er du frakk i kjeften, får du en pinne i kjeften. Jeg rimer bedre på tekstene du kan få. Jeg rimer tekstene bedre du kan få. Det han supercool, han skal nice hårde for fuck. Jeg krekker kjeften, spinner rundt som en drage. Ikke fuck med meg, yeah.